hele land. Der havet stryk, mildt og mjukt som kjært vann, fra kyst til kyst. Mitt lille land, der stjerna glir forbi og blir et landskap. At dere vil ta med noen av de dragene som ungene har laget. Det kan hende dere har noen barnebarn som vil sette pris på dem. Vi har snakket litt om størrelser, men de er sammenlegbare, så det skulle være bra. Og så, i forbindelse med historien om kongeskipet, og det er en litt morsom historie. Bildet av kongeskipet ble også tatt den 22. april. Og jeg håper at kongen og dronningen vil ta det med seg videre, og at de kan få bruk for det. Motiv av kongeskipet, bildet tatt i Åfjorden her i april, designet og produsert av et Åfjordsfirma, to damer i Raw Nordic Design. Ordfører, kjære alle sammen. Mange takk for den varme velkomsten vi har fått her i Åfjord. Seilingen gjennom Stokksund i går kveld, med syn av dragene over broen og rundt omkring i området, og også her nå ved Åfjordværingen, det var en fin opplevelse å se. Rundt broen og rundt om, overalt ser vi drager. Og jeg skjønner at her har det vært et visst prosjekt. Og det skal vise at det er vind i Åfjord, og vind i seilene. Og at dragen, den er denne måten å ønske oss velkommen på. Og det var veldig hyggelig. Samtidig får vi med noen små hobbyer hjem til barnebarn. Tusen, tusen takk. Det er gledelig å se med hvilken energi dere legger til rette for at alle skal ha et godt liv i Åfjord. Den gode og aktive eldreomsorgen er et flott eksempel på nettopp dette. Besøket på Åfjord helsesenter viser det beundringsverdige i satsingen på meningsfulle aktiviteter og gode kulturopplevelser for beboerne. Visjonen om glød, glede og galskap sier mye om både engasjementet for å motvirke ensomhet, kjedsomhet og hjelpeløshet, og om kreativiteten i dette arbeidet. Samarbeidet mellom beboerne på helsesenteret og barnehagene gjennom kunstprosjekter der generasjoner møtes, er et flott eksempel på den utradisjonelle måten dere arbeider på. Gode prosjekter som dette tror jeg gir ensidig glede og læring mellom generasjoner. En aktiv alderdom er for mange en lykkelig alderdom. Her er man villig til å realisere sine visjoner, og jeg tror det er godt å bli gammel i Åfjord. Kanskje vi kommer tilbake. Nå står vi her på Hårneset, stedet mellom elvene.
Her er man i ferd med å realisere ambisiøse planer som skal gjøre Årneset til en attraktiv bygdeby. Og som om få år vil fremstå i ny drakt. Dette er spennende måter å tenke sentrumsutvikling på, og jeg ønsker dere lykke til i dette viktige arbeidet. Også andre utfører viktig arbeid på kulturfeltet. Fotograf Joakim Brevold og sønnenes unike fotodokumentasjon av utviklingen i området gjennom mer enn 70 år er en enestående kulturskatt. Og jeg forstår at den nye hovedgaten på Årneset vil få navnet Joakim Brevolds allé, og at den innvies her i dag. Det er ikke dårlig. Jeg kan heller ikke unnlate å nevne den vakre filmen Jag etter vind. Jeg skjønner det minst er tre filmer som er tatt opp her, men disse filmene viser Åfjord og den fantastiske naturen. Og Åfjord blir satt på kartet og blir værende i nordmenns bevissthet. Glød, glede, utvikling er kommunens visjoner. Erfaringene fra besøket i dag viser oss at her lever man som man lærer. Her leves visjonene ut i praksis, og dertil med finn og klem. Åfjordingene kan være stolte av alt dere har fått til, og gløden og engasjementet som finnes i kommunen. Det er et flott utgangspunkt for videre utvikling til beste for dere alle. Jeg husker meget godt vårt forrige besøk som kronprinspar i 1989. Da fikk vi en ekte åfjordværing i gave. Både en liten modell og en stor båt. Ikke fullt så stor som den som er avmerket her i gateleggene, riktig nok. Jeg har selv seilt den mange ganger, og det er en fornøyelse å håndtere det vakre håndverket. Men det kan bli litt tung og litt treg på vidvind. Jeg har blitt fortalt at båttypen fortsatt er populær, og det er gledelig at kulturhistorien lever videre. Tusen takk for et spennende besøk her i Åfjord, med mange nye inntrykk på vår siste dag i fylket. Takk for måten kongen og jeg har blitt tatt imot på, og takk til alle som har gjort en innsats for at dette besøket ble så vellykket. Og sist, men ikke minst, takk til dere alle som har møtt frem og gjort dette til en virkelig festdag. Mange takk for oss, og lykke til videre. Da står vi på toppen av Parken Kjøpesenter, det nye kjøpesenteret i Årnes i Åfjorden, og vi har med oss ingen ringere enn ordfører i Åfjord kommune, Vibeke Stjern. Gratulerer med dagen. Ja, takk for det. Jeg har hørt en fantastisk tale fra deg til kongeparet. Jeg synes den var unik, og hva du tror herre har betydning for Åfjorden? Først takk for det du sier om talen, da, for jeg har ikke noe å sammenligne med, men tusen takk for det. Vet du, det er sånn... Den dagen i dag, og som startet i går da, egentlig, det er sånn der, se for deg, den stemningen før 17. mai, den som du husker på fra du var liten, ja. Sånn før 17. mai, den har liksom vært i hele kommunen, ja. Og den har vært ganske lenge før både i går og i dag. Det er stemningen, ja. Herlig. Masse forberedelser regnet med før en sånn dag. Jeg leste jo på NRK nettet i går at de hadde vært på Stokkøya, på Strandbarn, og fått en fantastisk middag. Mm. Du var der selv også? Ja, var det.
mye forberedelser og veldig sånn, så setter man med en følelse da, at det liksom slottets adjutanter og fylkesmann sine folk som skal ha sånn, skal være sånn og sånn, at det skal være ordentlig også. Og så derfor blir du litt spent, du treffer på en måte kongen og dronninga selv, og så setter du på Stokkøya, og jeg så heldig for å sette ved kongens bord, og glemmer at han konge, for noe mer trevelere mann, her lenge siden jeg treffet, og han flirer, og vi flirer, og vi snakket om alt som var, og han, nei, det var helt magisk det, altså. Hvor herlig. Og så i tillegg på presentet, jeg sitter i din kommune med finvær på Stokkøya, på Strandbarn, helt fantastisk. Tror du dette her vil gi noen ringvirkninger for Årnes og Åfjorden generelt, for Fosen? Vil det komme flere folk utover hit, eller hvor du tror om det? Jeg tror ikke at folk vil komme, at det vil komme flere folk utover til Åfjorden, på grunn av at kongen har vært her. Det tror ikke jeg noe på. Men det som er rundt det, det vi har skapt rundt det, og så tror jeg at det kommer ikke folk flyttende til en plass, hvis ikke det mennesker der som gode ambassadører for den plass man bor på. Sant? Så det overflingene kjenner på i dag, det samholdet, det man har gjort før kongen kom, er å planlegge, og det man gjør nå med å åpne gata her, og nye senter åpne, det skaper en sånn her... Hva så jeg leter etter? Entusiasme. Entusiasme og samholdet. Og da kan det få den virkningen at her det godt å bo.